Jeg tror videoen ikke blir mest loka videoen jeg har laget noen gang. I dag skal jeg lage kyllingsalat. Helle! Som dere ser her, så trenger dere bare en sånn. Som dere kan blande i litt creme fraiche. For å få en smooth dressing. Trenger litt pasta, litt salat, paprika, agurk og litt kyllingsalat. Og så bare mikser du det i lag, og så blir det bare helt smooth. Bare sånn. Åpner vi kyllingen først. Bare stek i på det. Og der har du åpnet. Så nå finner jeg en skål. Som du putter kyllingen i. Ta dere så mye kylling dere har lyst til. Er du sulten, eller er du ikke sulten? Nå snakker vi. Da velger jeg akkurat å ta litt mye kylling. Og som Ulrik Sandner har sagt, så har jeg tatt 269 gram. Da har vi kylling. Og så tar vi litt pasta. Og gønner på med litt. Det her er en smooth pasta. Og så må vi åpne litt salat. Her er sånn her ferdigvask og greier. Sånn. Da har tykket mer salat i dag. Og så må vi selvfølgelig ha litt agurk. Tar vi den. Slakker det oppi her. Oppi rett i salaten. Nå blir det ingen på noe. Perfekt i oss. Så tar vi den. Slakker vi agurken her. Nei, paprikaen. Da skal vi lage litt dressing. Som blir helt smooth. Skal jeg lage det. Første trøng er litt dressing. Og andre trøng er litt creme fraiche. Da tar vi opp den her. Sånn. Og så tar vi den og putter den her. Rører du nedi her. Nå kan jeg se. Dressing ferdig. Her har jeg da laget en kyllingsalat. Med litt dressing og paprika, agurk og litt salat og pasta og kylling. Det blir helt nydelig.